Hæ? Du lurer på om jeg bare ga komplett faen i meg. Uansett om jeg kommer eller ikke, så er det ikke noe å tape på det. Jeg prøvde haiken her, og ingen som stopper. Ingen som brydde seg om en stakkar sjel ensom på landeveien. Hvor er nestekjærligheten i dagens samfunn? Anders, hvorfor har du så stor penis? Han har alltid. Han har alltid så jævla stor penis. Ja, jeg husker for ungdomsskolen også.